Hejsan og velkommen til Fotografiskolen. Mitt navn Espen Føgstad. I denne videoen her så skal vi se noen gang på bruk av CMS-systemet WordPress. Så da begynner vi å klikke her oppe. Jeg har allerede logget meg inn på min WordPress-account, og vi skal se på noen veldig enkle ting. Det første vi skal se på muligheten for å skifte litt på de temaene dere velger å bruke. La oss si at du har lyst til å bruke et tema som har et bilde sånn som dette her. Hvis du går under og ser på tagger, så står det custom header på mange av disse her. Det vil si at du kan bytte ut hvilke header du skal bruke. Så jeg aktiverer denne her da. Venter på at den skal bli aktiv, så tar vi en kikk på siden. Yes, det ser jo flott ut, men dette bildet her har jo jeg ikke tatt, og for det første vil jeg heller ikke ha det der. Så hvordan skifter vi dette bildet? Jo, veldig enkelt. Vi går inn på Appearances og velger custom header. På custom header så får du dette her. Og her står også piksler og informasjon om hvordan du erstatter bildet. Så da bare tar du et bilde du har tatt selv, eller hva du har lyst til å ha, det velger du helt klart selv, og laster dette opp og aktiverer det. Da vil dette bildet her etterpå bli skiftet ut med det du har lyst å ha. Veldig enkelt. Så var det en som spurte om det kom stats eller statistikker på hvem som har vært inn på siden din, og det gjør det. For å aktivere det, så er det egentlig bare å finne statistikker her nede og aktivere den. Det kan være alt dette skjer automatisk. Det jeg litt usikker på. Det såpass lenge siden jeg har brukt dette systemet på WordPress. Men det tror jeg det gjør. Og da får du opp her informasjon om hvor mange som har vært inn på siden din. Hvis du trykker på View All, så får du i tillegg opp informasjon som hvordan de kom inn på siden din, kom de inn på siden din med hjelp av søkemotor, og så videre. Så veldig, veldig enkelt og greit. Og da skal vi se på noe som veldig interessant, og det widgets. Widgets, det informasjon du får på den høyre siden her. Det kan være masse forskjellig. La oss bare aktivere noen veldig, veldig enkle. Skal vi se, det første vi har lyst til å aktivere det Twitter. Skal vi se om jeg finner Twitter her. Ja, jeg fant Flickr i hvert fall. Der har vi Twitter. Så hvis du drager den inn her, slipper den ned, så er det bare å skrive inn navnet. Vi kaller denne her, altså titel på denne widgeten, den kaller vi Twitter. Og Twitter-navnet, det la oss si, det blir Espen Føgstad. Og vi trykker lagre. Det egentlig alt du skal gjøre. Så hvis det ikke fungerer nå, et eller annet feil. Ja, ok, det fungerte. Det eneste problemet var at det ikke ser veldig fint ut, men det feiler våge seg. Så det var hvordan vi aktiverte Twitter. La oss si at vi har lyst til å aktivere Flickr, så tar jeg bare den, markerer den, drager den bort på søyl her. Og da kaller vi denne for Flickr. Flickr RSS-URL. Den må vi ha tak i. Og her står det hvordan vi finner den. Og den finner vi med å gå inn på Flickr. Sånn som dette her. Nå jeg litt usikker på hvor den ligger, men jeg tipper den ligger her i begynnelsen et eller annet sted. Hvis vi går inn på Your Photo Stream, og vi går inn på denne her, og vi trykker på dette her, Latest. Så jeg tar og kopierer denne her, limer den inn her, og trykker Lagre. Hvis alt har fungert som jeg håper, så vil Flickr-kontoen min komme fram automatisk. Og det gjør han veldig, veldig greit. Og da får du også opp de siste bildene dine. Denne oppdateres automatisk, så du trenger ikke å tenke noe mer på den enn å aktivere den. Og det er så litt greit med disse her widgetsene, noen av de altså, Flickr og Twitter, oppdateres automatisk. Veldig greit. Og her har du også masse andre forskjellige muligheter. Du kan ha lenker, du kan ha egne bilder hvis du har lyst på det. Du kan ha forskjellige sider. Men, ok, vi har lyst til å legge til toppkliks. Og denne kaller vi for mest besøkte post. Og vi lagrer den. Og vi oppdaterer denne her en gang til. Nå har ikke så mange vært inn på siden min, så det har ikke kommet opp noen informasjon enda. Men hvis noen hadde trykket på mine første bilder, sånn som det, gått inn på den nå, så vil den oppdateres etter hvert. Veldig greit. Og da skal jeg bare fortelle dere en liten ting. Hvis vi går inn på innlegg, og velger å redigere den første posten vår. La oss si at vi har mange bilder vi har lyst til å vise. Skal vi se, vi har lyst til å legge til litt tekst. Her kommer litt bilder som jeg har tatt. Sånn. Klikk inn for å se bildene. Utropstegn.
Så hvis vi bruker den her insert more tag, jeg trykker på den, sånn, så får du denne her streken her, og vi oppdaterer. Venter på at den skal oppdateres og jobbe ferdig. Av og til har det skjedd, skjedd at denne her ikke oppdateres, så da må jeg gå inn og ut. Og, men ok, det ser nå ut som det fungerte denne gang. Og jeg oppdaterer siden min nå. Da kommer, ja, hvis jeg går på begynnelsen av siden min nå, sånn ser det. Her kommer litt bilder som jeg har tatt, klikk inn for å se bildene. Så kommer det sånn read more text her. Og da når jeg klikker inn på denne her, så kommer jeg inn og så får jeg se hele posten. Så det kan være lurt å gjøre hvis du for eksempel skriver en lang historie om mange bilder, så er det av og til ikke ønskelig at hele posten skal komme fram på første siden. Fordelen med å bruke den read more-teknikken, det at du får litt mer klikk på siden din. Så når noen klikker inn på denne her, eller klikker der for eksempel, så kommer informasjon opp her. Hvis du kommer inn på siden din og ikke klikker på noe, så vil du ikke få at de har besøkt en post. Men nå er de faktisk nødt til å besøke en post. Sånn ser jeg. Skal vi se, hva mer kan jeg fortelle dere? Ja. Som sagt, her er det bare å leke seg og bruke de forskjellige tilgjengelige widgetsene. Du kan ha statistikk, du kan ha et bloggabonnement, og så videre. Sånn, da har jeg tatt en liten pause for å tenke på hva mer jeg kunne snakke om I denne undervisningsfilmen. Og det var denne her, jeg klikket på oppdatering, og her har du de forskjellige mulighetene. Du kan for eksempel add a domain, sånn at du kan få www.fotografnilsen.no. Da velger du bare buy now, og det skal være veldig, veldig enkelt å bruke. Så har du muligheten til å legge til custom CSS, hvis du for eksempel god nok med HTML og CSS til å konfigurere hvordan siden din skal se ut, så det også mulig. Og så kan du legge til for eksempel hvor mye plass du skal ha, og så videre. Så dette veldig, veldig enkelt og greit å bruke. Og jeg tror egentlig ikke det var noe mer jeg skulle snakke om I denne videoen her. Det var del 2 av min WordPress-undervisningsfilm. Håper du likte den, og kom gjerne med tilbakemeldinger hvis det noe du lurer på. Mitt navn Espen Faugstad, og vi ses med en senere anledning.